Hei og velkommen til webinar med Fagforbundet Oslo, der kveldens tema et inkluderende arbeidsliv og en fagbevegelse for alle. Hvordan kan fagbevegelsen generelt og fagforbundet spesielt bli mer relevant og inkluderende for medlemmer med minoritetsbakgrunn? Det tema for kveldens webinar. Mitt navn Stine Gjerpak, og jeg utreder i Manifest Tankesmie og har fått i oppdrag å geleide oss gjennom dette webinaret. Og med meg i dag så har jeg min kjære kollega. Mitt navn Palma Kleppe. Jeg skal bare bidra med den tekniske biten i dag. Etter disse fire innlederne så kan dere være med i en diskusjon eller i en samtale. Det vil jo Fagforbundet veldig gjerne at dere skal. Da kan dere gå ned i verktøylinja deres og trykke på knappen som heter Raise Hand eller Q&A. Det betyr Questions and Answers. Mm. Og da vil jeg kunne viderebringe spørsmålene dere eventuelt vil ha. Hvis dere vil snakke selv, så bare trykker dere på Raise Hand-knappen. Greit, Stine. Da trekker jeg meg tilbake til teknologien. Er det B-ansvarlig, Kleppe? Kjempeflott det. Og hvis dere har noen spørsmål til det tekniske, eller om det skulle være noe, så det bare å si det, eller spørre om det i chatten. Før vi skal slippe til innlederne våre, så har jeg lyst til å starte med å lese et lite utdrag fra en av høstens store boksuksesser, nemlig Vi puster fortsatt av Johan Shanmugaratnam. Johan journalist i Klassekampen og har nå skrevet en bok om rasisme, en problemstilling som han selv har kjent godt på kroppen, som unge av en far fra Sri Lanka og en mor fra Japan. Han skriver, opp gjennom historien har mørkhuda arbeidere i hvite land måtte slåss for sin rett til å bli fagorganisert. De ble ofte møtt med motstand. Ikke bare fra sjefene, men også fra hvite kollegaer. Noen måtte gå foran og bevise at de stod sterkere sammen imot ledelsen og tvinge fagforeningen til også å kjempe for minoritetene sine rettigheter. Og sånn utviklet de også det som kanskje det sterkeste våpenet vi har mot fremmedfrykt og rasisme. Det å sørge for at en med kors på halskjede og en med hijab på hodet, som begge går i det samme arbeidsantrekket når de arbeider, organisert i samme fagforening, har tilgang på den samme juridiske ekspertisen, og vet at den dagen de får problemer med ledelsen og konflikten alvorlig nok, så ligger det streiketrøye og en streikekasse klar til dem begge. Det også å sørge for at fagforeningen har folk som kan språket til de som kommer fra andre land for å arbeide, slik at de vet hva de har krav på og vanskeligere lett seg splitt. Første innleder det Farouk Qureshi. Han arbeider som fengselsbetjent og har siden 2014 vært leder og tillitsvalgt i Oslo fengselsfunksjonærers forening. I 2019 ble han valgt inn i Oslo bystyret for Arbeiderpartiet. Vær så god, Farouk. Tusen takk. Jeg vil først og fremst starte med å kommentere eller si noe om fagforeningers rolle. For det jo den historien jo sikkert kjent for veldig mange, men gjennom denne pandemien så har vi fått bekreftet nok en gang viktigheten av fagforeningene, og ikke minst sterke fagforeninger. Det begynte jo gjerne med at man ville ivareta rettighetene til helt vanlige arbeidsfolk for lenge, lenge, lenge siden. Men det heller ingen tvil om at sterke fagforeninger sammen har bidratt til det samfunnet som vi har i dag. Og gjennom pandemien så har også det vist seg viktigheten av sterke fagforeninger og at man har en høy organisasjonsgrad. Det i hvert fall min påstand. Jeg synes tematikken som vi skal snakke om i dag uhyre interessant. Som det ble nevnt, jeg har selv vært leder, eller er leder og tillitsvalgt i 6 år. Har også gjort meg opp noen personlige erfaringer. Og ikke minst diskutert dette også med andre tillitsvalgte i andre forbund. En annen ting som slo meg da jeg fikk invitasjon til dette arrangementet er jo at fagforbundet og fagforbundets tillitsvalgte er jo blant dem som står fremst i den antirasistiske kampen. Senest nå gjennom både våren og høsten så har det jo vært en del demonstrasjoner i Oslo hvor man har sett fagforbundets tillitsvalgte
og faner fremst. Og det sier noe om, igjen, om at det, den jobben man gjør som en fagorganisasjon, et forbund, som tillitsvalgt ikke bare er begrenset til arbeidsplassen, men strekker seg mye lenger. Og det handler også om å påvirke samfunnet vi lever i ved å ta aktive standpunkt. Det som er min erfaring gjennom min rolle som tillitsvalgt, jeg pleier ofte å si at selv om jeg ble tillitsvalgt formelt sett i 2014, så startet det egentlig ganske tidlig for min del. Jeg var par og 20 år gammel da min mor, som jobbet i barnehage og også både var og er medlem av fagforbundet, falt ut av arbeidslivet på grunn av sykdom. Hun kom hjem og fortalte om dette, og jeg hadde ikke erfaring selv med verken å være organisert eller eventuelt hvordan tillitsvalgte kunne bistå. Men jeg ba henne henvende seg til sin tillitsvalgt og spørre om hjelp eller bistand til å kunne håndtere sin egen situasjon. Og så skal det sies også at min mamma er nok ikke den som er mest habil i norsk. Men det som i hvert fall da skjer i hennes tilfelle er at når hun henvender seg til sin tillitsvalgt, så får hun ikke den hjelpen som hun egentlig da burde ha fått. Og det ender opp med at det er jeg som blir med henne i møter med arbeidsgiver. Og det starter med det og avsluttes også med det, for når hun har sin siste samtale i bydelsadministrasjonen for mange, mange år siden, så var det også jeg som var med. Det som er interessant er jo at mamma var jo likevel medlem av fagforbundet. Og det var uten at hun hadde erfaring. Altså, hun kom jo fra Pakistan på tidlig 80-tallet og hadde jo ikke noen erfaring med å være fagorganisert. Men for henne, og da hun begynte å jobbe i barnehage, for henne så var det en selvfølge når alle andre kollegaer var fagorganisert. Og i senere tid så spurte jeg også mamma om hun egentlig visste hva det innebærte å være fagorganisert. Nei, det gjorde hun ikke. For henne så var det bare et fellesskap. Det var det hun opplevde det som. Og når jeg selv etter hvert gikk på fengselsskolen, så havnet jeg også selv i en litt sånn skinkesituasjon, ved at det ble lang historie kort. Jeg hadde vært på en utdanningsmesse og kom tilbake derfra, sammen med andre aspiranter. Fikk spørsmål om hvordan dagen hadde vært. Det hadde vært en fin dag. Det var vi samstemte om. Kort tid etterpå så ble jeg kalt inn på kontoret med det samme oppfølgingsspørsmålet om hvordan det egentlig hadde vært. Og jeg svarte akkurat det samme igjen. Par dager etterpå så møtte jeg på de to andre aspirantene og spurte dem om de hadde blitt kalt inn på kontoret. Nei, det hadde de ikke. Så tenkte jeg alle dager, hva er dette for noe? Og jeg henvendte meg tilbake igjen til den personen som da hadde kalt meg inn, og spurte hva er årsaken til at jeg ble kalt inn, og ikke de to andre jeg hadde vært med stand på. Og fikk til svar at dette kunne man ikke si noe om på dette på nåværende tidspunkt, og at skolen vurderte å opprette personalsak, og jeg måtte bare avvente inntil de hadde avklart det. Personalsak i alle dager. Ikke kunne jeg fatte det. Men jeg klarte etter hvert å komme frem til på egen hånd hva saken dreide seg om. Og det som var interessant var at det var en klage som kom inn den gangen til fengselsskolen. Men det ble aldri sagt noe om hvem aspiranten var. Det ble aldri sagt noe om hvilken dag dette var. Men likevel så var det jeg som ble anklagd for å ha vært ufin på utdanningsmøse. Noe som selvfølgelig ikke medførte riktighet. Og det endte jo opp med at når jeg da henvendte meg til kilden, eller fant ut hvem kilden var, jeg tok egentlig kontakt med vedkommende, fordi vedkommende hadde vært min leder da jeg selv var aspirant på Oslo fengsel. Hvor vedkommende svarer ganske forbausende tilbake igjen, men hvorfor tar du kontakt med meg, Faruk? Så sier jeg, fordi at jeg har blitt anklagd på den måten her, hvor vedkommende sier at anklagd, men det er jo jeg som har ringt inn til Krus og fremmet den klagen. Men jeg har jo aldri sagt noe om hverken hvem aspiranten var, eller eventuelt hvilken dag dette gjaldt. Så hvorfor de peker ut deg, det vet jeg ikke, men vil du at jeg skal involvere meg? Nei, det ønsker jeg ikke. Men jeg pleier ofte å si at det var egentlig starten på min reise som tillitsvalgt. Den gangen så opplevde jeg om dette var bevisst eller ubevisst, det skal ikke jeg si noe på, men jeg opplevde det som urimelig at det var jeg som ble anklagd for å ha vært ufin, uten at det forelå noen form for dokumentasjon, bevis, etc., etc., uten at jeg hadde blitt pekt ut av noen. Og det endte jo opp med at jeg tok min egen sak. Jeg klandrer ikke de som prøvde å bistå meg den gangen. Det kan handle om at de ikke forsto situasjonen jeg selv sto i, men jeg tok den saken selv. Og etter hvert i 2014 så ble jeg jo tillitsvalgt selv.
Og jeg har jo opplevd at jeg egentlig fra dag én har blitt heiet opp og frem. Jeg fikk masse muligheter til å være med og fronte forbundet. Jeg fikk muligheten til å holde åpningstalen på landsmøte, også den politiske debatten på landsmøte for eksempel, altså allerede i mitt første år som tillitsvalgt. Og har egentlig opplevd det som om at jeg rett og slett har vært privilegiert gjennom den opplevelsen som jeg har fått. Men samtidig så er jo det store spørsmålet dette med hvordan skal man involvere medlemmer, og ikke minst hvordan man da også kan eventuelt aktivisere dem til å ta på seg roller som tillitsvalgt. En ærlig sak, da jeg var på mitt første landsmøte i 2014, jeg så meg rundt i salen også, det var omtrent 100 personer der, men jeg var den eneste som hadde annen farge, for eksempel. Og det har ikke blitt særlig bedre med de årene jeg har vært tillitsvalgt. Og når jeg også har diskutert dette med andre tillitsvalgte, fra andre foreninger og forbund, så er det jo ingen tvil om at vi som fagbevegelse har en jobb å gjøre med å sikre reell mangfold og representasjon. Det er helt sikkert ulike årsaker til hvorfor det er sånn. Jeg tror mest av alt at det handler om en sånn ubevisst tilnærming til det, at man har en ubevisst tilnærming til det, og at mye kan løses ved at man rett og slett ved at man har en mer bevisst holdning til å inkludere, involvere medlemmer. Og det samme gjelder jo også når det gjelder det å få organisert flere, ved at man ofte så handler det om å rett og slett spørre vedkommende om vedkommende kunne tenkt seg å melde seg inn i en fagforening. Men det selvfølgelig også dreier seg om er jo at vedkommende kanskje da ikke vet hva det innebærer å være organisert, annet enn å være del av et fellesskap av en organisasjon, trenger kanskje å bli forklart det. På den andre siden, så er det jo det eksempelet med mamma, tror jeg fortsatt gjør seg gjeldende med personer som har for eksempel med et annet språk, et annet morsmål, at de kanskje opplever at de kommer til kort med å forklare sin egen situasjon når de har trenger hjelp, når de har behov for bistand. Og derav igjen så tror jeg det at viktigheten av at man sikrer reell mangfold er nettopp det at man kanskje klarer å ivareta den gruppen på en enda bedre måte enn det man kanskje gjør i dag. Og så vet jeg også med min erfaring som tillitsvalgt og med kontakt med andre tillitsvalgte at man i enkelte tilfeller også har benyttet seg av ressursene som er der ute i organisasjonen knyttet opp imot språk for å prøve å bistå medlemmer på best mulig måte. Men jeg tror egentlig at dette her kan løses relativt enkelt ved at man har en mer bevisst holdning til det. At man for eksempel akkurat på samme måte som man prøver å ivareta kjønnsbalansen i et styre, også da jeg kan ta oss som et eksempel, altså min forening. Vi har jo et stort spenn i forhold til medlemsmassen vår, hvor vi har alt fra ledere til fengselsbetjenter til noe vi kaller for verksbetjenter, det er spennet vårt. Og ansatte i administrasjonen, også sivilt ansatte i administrasjonen. For oss så har det vært et uttalt mål, i hvert fall under min ledelse, at vi hele tiden skal være så bredt mulig representert ved at vi har alle yrkesgruppene i styret. Og det samme gjelder jo da i bunn så ligger jo selvfølgelig kjønnsbalansen. Og jeg tror at man kunne ha fått løst en hel del ved at man da hadde på samme måte hatt da en mer bevisst tilnærming til hvordan man sikrer det reelle mangfoldet. Så man selvfølgelig ikke ta inn en person fordi vedkommende har minoritetsbakgrunn, men fordi at den kompetansen er viktig. Altså den bakgrunnen som da vedkommende har, altså gjennom det å være minoritet, det er en kompetanse i seg selv, enten om det er språklig, om den er kulturell, eller erfaring, at man da tar inn den. Og jeg tror også, jeg har jo også sett og både lest en del diskusjoner og debatter hvor det blant annet har vært tatt til orde for at man kanskje bør at man bør halvere kontingenten for personer med annen bakgrunn, altså minoritetsbakgrunn, for å prøve å rekruttere flere. Jeg tror ikke det er veien å gå. Jeg tror at det viktigste vi kan gjøre er at vi har økt fokus på det gjennom alle leddene i organisasjonen.
aktivt oppsøker, og på samme måte har reelt mangfold i styret. Og så er det en ting til, og det er i forbindelse med Black Lives Matter-demonstrasjonene som var, og de påfølgende debattene som har vært, så har jo flere stått frem med sine historier fra for eksempel arbeidslivet, og fortalt om hvordan de har opplevd altså fordommer, rasisme, i forbindelse med jobbsøknader, etc. etc. Jeg skulle ønske at fagbevegelsen for eksempel hadde tatt en større rolle inn mot de debattene, vært mye mer konkret på hva ønsker man å gjøre. Men jeg ser at tiden har egentlig, at jeg har brukt litt lengre tid enn det jeg fikk, så jeg kan godt avslutte her, og så kan jeg heller komme tilbake til spørsmålene som kommer etter hvert. Kjempeflotte. Tusen takk til deg for dere. Det er helt i orden at du gikk litt over tida. Neste innleder, det Anita Ratore. Anita har bred erfaring fra mangfoldsarbeid, blant annet fra flere styreverv og som ansatt i frivillig sektor. Hun har arbeidet hele sitt yrkesaktive liv med antidiskriminering og tidligere leder av kontaktutvalget mellom innvandrerbefolkningen og myndighetene KIM, og arbeider nå i OMOD, Organisasjon mot offentlig diskriminering. Vær så god, Anita. Skal vi se, nå du mutet, Anita. Ja. Takk for invitasjonen, og som Farouk sa, så har jo fagforbundet en lang tradisjon med antirasisme, en lang tradisjon i forhold til solidaritet. Og bare for å følge opp noen av de tankene, eller ting som Farouk tok tak i, så har jeg, hvis man tenker på spørsmålet rundt å være relevant og inkluderende, hvis man har de mentale bildene av den demonstrasjonen som var i sommer av Black Lives Matter, hvis man forestiller seg hvem var det som var der, og tenker på den gruppen, unge, gamle, og se på, for eksempel, hvis man går på hva heter det, nettsiden til Fagforbundet, nettsiden til LO, så ser man ikke et samsvar mellom det gatebildet og de bildene man ser på nettsidene. Og tar man det litt videre og ser på, så nå har man jo, jeg skal bare kaste meg litt ut i dette med å være relevant og inkluderende. Hvis man ser på organisasjonsprogrammet for 2021-2025, jeg tenker vi skal være en fagforening for fremtiden. Der er det jo et punkt om økt internasjonalisering og økt mangfold. Og så knytter det seg til den gruppen av befolkningen som ikke har så mye erfaring med fagforeninger. Sånn som Farouk snakket om sin mor som kom fra Pakistan, og kanskje ikke hadde tillit til ulike institusjoner i det samfunnet hun kom fra, ikke erfaring med å bruke det. Når vi har det blikket der, så går vi glipp av de unge menneskene som var med på å arrangere den demonstrasjonen. For de ungdommene i Arise og de ungdommene i ASA, African Student Association med blinde, de vet å organisere seg. De vet på en måte hvordan bruker de institusjonene. De kjenner til det norske arbeidslivet som de skal ut i. Og jeg tror vi av og til er for dårlige til å kommunisere det budskapet om, og også, altså om hva vi er, hva vi gjør til dem. I forhold til deres måte å kunne delta i fagforeningen på. Hvis du ser på for eksempel, det gjelder alle felt, det er ikke bare fagforeningene. Hvis du tenker på for eksempel politiet, hvis du tenker på skole, så har man alltid et blikk på, man har dårlig tillit til disse institusjonene der man kommer fra. For eksempel kontroll ved politiet. Vi snakker om at de har dårlige erfaringer der de kommer fra. Men faktum er at veldig mange unge mennesker ikke har annet forhold til politiet enn det norske politiet. Vi ser at tredje generasjons personer med minoritetsbakgrunn, deres barn blir sendt på særskilt norsk opplæringsklasse. Selv om de er norsktalende, de har norsk som første språk, de har brukt norsk i heimen. Allikevel så, det blikket man har, er i forhold til folk som nyankomne, folk som har vært her lenge, som ikke har kjennskap til det norske.
Og der tror jeg på en måte fagforening kan ha har et arbeid å gjøre i forhold til å se på hva er det man kommuniserer, hvilket blikk har man. Og dette handler igjen om representasjon, for er ikke den gruppen til stede, så blir det blikket av dem som norske, som unge norske muslimer, ung svarte norske, unge norske med minoritetsbakgrunn, den blir fraværende. Og det går tilbake til det Farouk også snakket om, etterkanten av Black Lives Matter, så var det fortellingen om de mange historier rundt diskriminering. Og det var jo på, innenfor alle mulige samfunnsområder. Og vi vet jo at arbeidsdiskriminering er betydelig. Og hvis vi ikke har de stemmene med i organisasjonen, hvordan skal vi da løfte de? Når Farouk savner at fagforeningen tok en større rolle her, handler det av og til om at er man ikke til stede, så glipper det. De mulighetene går fra en. Og hvis du tenker også på på diskriminering i arbeidslivet, det at fagforeningen bistår med, bistår i enkeltsaker, hvordan er man oppdatert juridisk i forhold til å håndtere diskriminering i arbeidslivet? Den erfaringen som jeg har sett blant en del personer når de møter diskriminering i arbeidslivet, er at det er vanskelig å bli hørt, at det er vanskelig, eller det sitter litt inne å bli forstått. Man mangler kunnskap. Og hvis man ikke har kunnskap, det operative, hvordan er det kommer til uttrykk i arbeidslivet, hvordan skal man da møte det med juridiske redskaper? Så jeg tenker, her har man en mulighet til å se litt nærmere på, er vi skolerte nok på å håndtere diskriminering i arbeidslivet? Kan vi kurse de tillitsvalgte bedre på det? Kan vi kurse våre medlemmer i forhold til hva det er, altså hvordan møter det, hvordan håndterer det? Og så ser vi, hvis vi ser litt på andre land, hvor man er kommet lenge i forhold til minoritetens tilstedeværelse, så ser man når fagforeningen ikke, altså har kommet for kort, så har folk startet egne fagforeninger. Man har enten egne fagforeninger på politiet, for tolletaten, altså har du minoritetsbakgrunn, så starter man av og til egne foreninger, enten innenfor den store eller ved siden av, for å kunne løfte de sakene som man erfarer at den hovedfagforeningen ikke tar tak i. Så jeg tenker her er det en del spørsmål som fagforeningen kan se litt på, fordi en program som går mot 2025, som skal være inkluderende, som skal være relevant, må ha et minoritetsblikk inni det, og ikke kun et blikk hvor vi tenker at vi må hjelpe dem til å lære hvordan det norske er. Hvordan fanger vi opp de minoriteter som er en del av det norske, og som kan bidra til at fagforeningen tar opp spørsmål om rasisme og diskriminering, at de, deres stemme ikke bare er til stede, men også blir hørt i diskursen om dette videre. Jeg tenker jeg skal la det ligge litt der, og så heller komme tilbake med noen poeng etterpå. Kjempefint. Tusen takk, Anita. Neste innleder, det er Ifit Qureshi. Ifit er fotojournalist og foredragsholder og står bakom den populære Facebook-siden Humans of Oslo, og har en rekke populære utstillinger bak seg. Ifit er en samfunnsengasjert foredragsholder, aktivator og fotojournalist. Vær så god til deg. Takk for invitasjonen til å være med, og tusen takk til Farouk og Anita for en veldig interessant innledning. Om å si, jeg tror dere har jo tatt med det meste av det jeg skulle snakke om. så jeg tror at, jeg mener, min erfaring med fagforeningene er at de er flinke til å ta avstand til rasisme.
Og de har, jeg mener, den markeringen på Eidsvollplassen i år, det var markering mot Sian, var jo kjempebra. De sendte ut en veldig klar signal om at de er imot islamofobi. Men også at fagforbundet har jo, selve fagforbundet har erklært seg selv til å være en rasismefri zone, og har satt i gang tiltak for å øke innvandrerrepresentasjon i styre og valg. Og dette her er kjempefin. Men hvordan er virkeligheten på bakkenivå? Og hvordan møter Ola og Kari utfordringene Fatima og Abdi opplever basert på hudfargen og tro, blant annet? Og igjen, sånn som Anita sa, var at dette her kunne også handle om mangel på kunnskap, og at det er behov for kursing. Min erfaring er fra NAV. Jeg har jobbet i NAV mellom 2002 til 2014. Men mellom 2004 og 2012 så holdt jeg jobbsøkekurs for både nyankomne innvandrere og flyktninger på introduksjonsprogrammet, men også langtidsarbeidsledig. Og en del av det kurset som jeg holdt handlet om å komme ut i arbeidslivet og hvordan du skal møte det som er diskriminering. Jeg synes at dette her var veldig viktig, og det var noe som NAV ikke tok på alvor, men dette her plettet jeg inn i mine kurs. Og en av de tingene jeg tok opp var fagforeninger og hvorfor det var viktig å være fagorganisert, og da inviterte jeg inn folk til å være med og holde foredrag. Og responsen var jo veldig interessant, fordi en del av de som hadde allerede vært ute i arbeidslivet sa at de blir ikke tatt på alvor. Og dette her var allerede i 2012, så det var egentlig ikke så lenge tilbake, over 8 år tilbake. Men en somalisk mann som jeg hadde forberedt liksom, til å være på et jobbsøkekurs, eller jobbintervju, vi hadde liksom øvd med video, og han hadde begynt å få mer selvtillit, og så gikk han inn på det jobbintervjuet som lagermedarbeider. Og et av spørsmålene som kom, som vi ikke hadde forberedt på, som selvfølgelig vi ikke skulle forberedt på heller, var «Er kone de omskjært?». Og han visste ikke hva han skulle si, og dette her var et tema som var veldig... veldig diskutert i media og av politikere. Han kom tilbake og var fryktelig lei seg. Han sa jeg gikk inn dit for å skaffe meg en jobb og prøve å forsørge min familie, og det dette her blir møtt med. Og jeg selv visste ikke hva jeg skulle si. Fordi det er greit å liksom ta den telefonen og si ok, men hvorfor stilte dere dette spørsmålet når personen på andre enden tror at det er hans rett, ikke sant? Han på en måte beskytter somaliske kvinner eller innvandrerkvinner generelt. Og jeg tror det var liksom en av de utfordringene som dukket opp flere ganger da jeg hadde disse jobbsøkekursene, at disse historiene handlet om etniske nordmenn som mente vel, men som egentlig gjorde mer skade, rett og slett. Og det handler om, sånn som Anita sa, at det handler om manglende kunnskap. At det er behov for kursing, det er behov for å kanskje liksom gå litt lengre inn i seg selv og kjenne etter hvor kommer disse her fordommene fra. Vi kaller det for fordommer, men på andre enden, etniske nordmenn, kan kalle det for noe helt annet. At dette her er noe vi diskuterer som står på forsiden av alle mediene. Det er akkurat at vi er bekymret, ikke sant? Men jeg synes at kursing og høre på folks historier, sånn som jeg fortalte deg nå om den somalske mannen som hadde fryktelig etter det ene intervjuet. Men han er bare en blant mange, men jeg sendte ut en melding på Facebook og stilte spørsmål om hva er deres erfaring med fagforeninger. Og en fyr skrev til meg, min erfaring med islamofobi, og jeg har jobbet mange år tilknyttet en fagforening i 25 år før jeg gikk ut. Det er veldig inkluderende og er for mangfold, men når det kommer til islamofobi, blir de fleste tause. Enkelte har en antireligion holdning, tror ikke de har på agenda å bekjempe islamofobiske tendenser som finnes i samfunnet.
Og så stilte jeg også spørsmål, det noe som heter hverdagsmuslimen, som for muslimske kvinner. Og det var veldig interessant, fordi det jeg la merke til at de som fagorganisert, som ikke har høyere utdanning, opplever større utfordringer I møte med tillitsvalgte, blant annet. Mens den yngre generasjonen minoritetsnordmenn, som høyutdannet eller som studenter, har en mer positiv historie. For eksempel denne her, så skrev hun til meg, nå har jeg ikke jobbet innen mitt fagfelt lenge, men som studenter så ble vi, og har fremdeles tatt ganske så seriøst av vår fagforening. Jeg super fornøyd og vet at jeg kan ha tillit til min. Det spørs egentlig hvordan dynamikken I fagforeningen, men de fleste jeg kjenner som fagorganisert veldig fornøyde. Da jeg jobber nå, så kollegene mine organisert I et annet forbund enn meg, selv. Og det var det, men det jeg tenker at det ganske ulikt, men en god del har svart tilbake og sagt at de har hatt negative erfaringer med fagorganisasjoner innenfor, spesielt når det kommer til islamofobi blant annet. Når det kommer til diskriminering basert på hudfargen også. Men jeg tror at jeg skal la det ligge der og så komme inn etter hvert under diskusjonen. Så, takk for meg. Super, tusen takk til deg, Ifit. Da siste innleder Berit Tevik. Berit leder I fagforbundet Barn og oppvekst I Oslo. Og sa da hun ble vært som leder, så jeg tidligere I 2020, at hun skulle arbeide mot at vi som fagforening favner alle vi organiserer, og at medlemmene skal føle at vi en del av oss, som jo veldig godt sagt. Vær så god til deg, Berit. Tusen takk. Og takk til dere andre som har allerede hatt deres innledninger. Jeg synes jo det litt vondt å høre på. Det mye av det som kommer fram. Og så jeg jo kanskje ikke overrasket. Men det gjør nok litt ekstra vondt, fordi at jeg tror jo altså at det her ikke enkelt historier. Og helt sånn konkret, Anita, så nei, vi har ikke god nok skolering innenfor det juridiske når det kommer til diskriminering. På ingen som helst måte, så det jo helt klart et konkret tiltak som vi bør ta tak I. Og så skal jeg prøve å si litt om hvordan jeg opplever det og hverdagen for oss da, I fagforeningen også. Og det som viktig for oss som fagforening jo at vi må formidle vårt budskap og vår rolle, slik at alle forstår. For ofte så bruker vi ord og begrep som oppstår I det miljøet som vi en del av. Og I vårt tilfelle så blir det veldig mye faguttrykk. Vi bruker paragrafer og henvisninger til lov- og avtaleverk. Og for veldig mange av våre medlemmer, altså uavhengig av etnisitet for sånt også, men så kan nok dette oppleves som veldig lite inkluderende og skape større avstand. For ord makt, og det vesentlig at vi som tillitsvalgte bevisst det. Og så vi jo for arbeiderne, og det jo litt vesentlig for meg å si, for jeg tenker at det viktig. Dette for våre medlemmer, for å ivareta deres rettigheter og bidra til gode løsninger, der det oppstår konflikt eller veileder med forskjellige spørsmål. Ofte så tar vi nok for gitt at våre medlemmer vet hva vi gjør, hvordan vi bygd opp, hva de kan be oss om hjelp om. Og så det, hvis man snakker om mangfold eller minoriteter, så har vi I hvert fall en del medlemmer som kanskje ikke vet eller har en relasjon da, til norsk fagbevegelse før de får seg jobb I norsk arbeidslivet. Og tilbakemeldingen vi ofte får, eller jeg har fått, at de redde for å si fra om ting ikke som de skal være. For de ønsker ikke å være vanskelige. Og de veldig redde for midtjobben sin, for arbeidsmarkedet til. Og det ikke alltid så lett å skaffe seg en ny jobb. Og så det sånn I Norge fortsatt at det å ha et utenlandsk navn kan føre til at du blir diskriminert. I for eksempel I en ansettelsesprosess. Og det jo vesentlig å ha med seg inn, både som fagforening og som tillitsvalgt. Jeg har selv hatt ledere som helt åpenlyst har unnlatt å innkalle søkere til intervju basert på etnisitet. Eller som har stilt upassende spørsmål på bakgrunn av fordommer.
Og fagbevegelsen og tillitsvalgte da, som en del av det, er nødt til å tørre å konfrontere hverdagsrasismen som er på arbeidsplassene. Jeg tror ikke vi er tøffe nok, og meg selv inkludert. Det er en vanskelig tematikk å ta tak i, men vi er nødt da. Det er vårt ansvar. Men en av de aller største utfordringene vi har som arbeidstakerorganisasjon er mangelen på mangfold. Høyere opp i organisasjonen, jo høyere vi kommer, jo verre blir det egentlig. Og sånn som i vår fagforening, vi har masse flotte tillitsvalgte ute på den enkelte arbeidsplass, som viser bredden i vår medlemsmasse. Og vi har spesielt en del minoritetsspråklige kvinner, både yngre og eldre, og de er fantastiske representanter for fagforbundet. Men dessverre så klarer vi ikke å få med oss det mangfoldet oppover i systemet. Og jeg tror grunnene til det er nok sammensatte. Men når vi ikke har noen som påpeker hvor vi tråkker feil, så er vi nok heller ikke så bevisste som organisasjon på at vi tråkker feil. Jeg tror vi ser på oss selv som en inkluderende gruppe uten de store fordommene. Og da er vi nok kjappere til å tenke at her er det plass til alle, og at det er det medlemmer og tillitsvalgte også oppfatter. Så vi tror kanskje litt godt om oss selv. Men noe gjør vi jo feil når vi mangler mangfold oppover i systemet. Vi må være ærlige med oss selv og si at vi ikke har nok fokus på mangfoldet jevnt over. Det er ikke nok informasjon, eller det er ikke nok at vi har informasjon på forskjellige språk. Det er et steg i riktig retning, helt klart, men veien er fortsatt lang å gå. Og så snakker vi veldig mye i fagforbundet om at det er viktig at medlemmene kan identifisere seg med oss som er valgt til å lede arbeidet. At vi snakker om ung møter ung, fag møter fag, og den tankegangen og arbeidsmetoden må vi også ha med oss inn i mangfoldsarbeidet. Jeg har selv erfart hvor mye lettere en samtale flyter og hvilken kontakt man skaper ved at man identifiserer seg med den man møter. Det oppleves kanskje på en måte litt tryggere, som at her har jeg også en plass. Og vår fagforening har per i dag over 11 000 medlemmer, og i underkant av 600 plasstiltalte. Og disse folka er vårt ansikt utad, og de som er nærmest medlemmene våre. Og vi er ansvarlige for at våre tillitsvalgte utfører vervet etter vårt verdisyn. Vi må formidle hva vi står for, og hva det innebærer å være tillitsvalgt i fagforbundet. For verdigrunnlaget til fagforbundet er helt tydelig. For da har vi frihet, likhet og solidaritet som grunnprinsipper. Og vi har vedtatt politikk på området. Altså likeverd og kampen mot rasisme og diskriminering er en prioritert oppgave. Det står i vår vedtatt politikk. Men det vi kanskje ikke er så tydelige på, er å, altså, hvordan gjør vi det i praksis? Om en tillitsvalgt går av, hvor leter vi da etter en ny? Er vi flinke nok til å spørre alle om de kunne tenke seg et verv i fagforbundet, eller leter vi blant de vi identifiserer oss med? Vi må være ærlige med oss selv og anerkjenne at vi har ikke gjort nok. Jeg opplever at viljen og de gode tankene er genuine, men vi må sette handling bak alle de gode uttalelsene og den gode politikken. Og så synes jeg det her er utfordrende, for jeg må også reflektere over egne handlinger egentlig. For verdisynet vårt er nok godt stort sett, men som sagt, det er skolering, og det er, vi må tørre å stå i debatten. Jeg er helt enig i at fagforeninger også må være ute og være tydeligere kanskje utad på kampen mot for eksempel islamofobi. Men det er en vei å gå. Jeg tror vi er redde for å ta i det, fordi at vi kanskje også anerkjenner at vi ikke er flinke nok da. Egen organisasjon. Takk. Takk til deg, Berit. Er det noen av dere som har noen kommentarer på det som har vært sagt til nå? Jeg kan jo si det, altså, den norske modellen har jo spilt en viktig rolle for å bevare og det å ha en høy tillit blant befolkningen. Og som dere sier, altså, mistillit kan jo dreie seg om en følelse av å ikke bli hørt og ikke føle seg sett. Og nettopp det her som Berit og dere andre har pratet om, det med representasjon.
Organisasjonsgraden i befolkningen som helhet, den på ca. 49% og har jo gått ned de siste årene, mens den på rundt 36% blant innvandrere. Og den viktigste forklaringen synes å være at innvandrere arbeider i større grad enn befolkningen for øvrige bransjer der organisasjonsgraden allerede er låg. Faruk, altså, hva tenker du, er fagbevegelsen god nok på det her med representasjon, og hva må vi gjøre for noe for å få den bedre? Altså akkurat sånn som Berit var inne på, vi har en vei å gå, for at vi har god vedtatt politikk på det området, altså diskriminering, rasisme, men vi har en vei å gå, og for å ta steget fra vedtatt politikk til aktiv handling. For det er jo ingen tvil om at hvis vi skal klare å få gjort noe med den manglende representasjonen, så er det handling som må til. Og det er litt sånn, for å trekke noen erfaringer uten sammenligning for øvrig. Men likevel, fra for eksempel mitt eget parti, så har man de siste årene hatt et økt fokus på for eksempel viktigheten av å ha det man kaller for faglige politiske kandidater på listene. Hvor man i forbindelse med nominasjonsprosesser, hvor det har blitt sendt ut brev fra partiledelsen med en oppfordring, med en påminnelse om viktigheten av å ha den gruppen godt representert på listene. Og det, jeg tror at vi er nødt til å gjøre noe lignende per nå. Så tror ikke jeg at det er nødvendig å foreta noen strukturelle grep, men ved at man øker bevisstheten i alle ledd i organisasjonen, altså da tenker jeg på hele fagbevegelsen, tror jeg er veien å gå. Og det som har blitt pekt på er jo veldig riktig, sånn i forhold til hva også min egen erfaring er, hva jeg hører, hva jeg fanger opp. Og det med at et eksempel er, da jeg ble tillitsvalgt, så ble det jo også da naturlig at jeg på min arbeidsplass hadde jo ofte flere fra styret mitt som var på en måte engasjert i ulike ting vi jobbet med, som var mye tettere på meg enn det kollegaer ellers er. En av de kollegaene mine påpekte det at vedkommende visste ikke at det sto så ille til, sånn i forhold til holdninger som ble utvist på arbeidsplassen. Et eksempel på det er, og det er, dette her er lenge etter at jeg ble tillitsvalgt, hvor jeg for eksempel under påsyn fra andre kollegaer, ble slengt en kommentar til meg, hvor det ble for eksempel sagt at en bysje født i en stall forblir en bysje. Mens med den personen, jeg hadde ikke den type humor med den personen, at det var naturlig å dra inn den type spøk, men det var ingen andre kollegaer som reagerte. Så jeg måtte si fra selv, jeg måtte stå for meg selv og si at dette var ikke greit. Og jeg tror der at, og dette gjelder meg selv inkludert, at vi tillitsvalgte i fagbevegelsen har selvfølgelig en jobb å gjøre med å ta de aktive standpunktene, både små og store, på egen arbeidsplass, være med på å sette dagsorden i ulike samfunnsdebatter. Altså nå ble jo på en måte den demonstrasjonen som var i sommer, altså Black Lives Matter-demonstrasjonen, og påfølgende historier også kommenterte Anita for eksempel, hvor jeg også kommenterte det innledningsvis, at jeg savnet da at fagbevegelsen kom mye tydeligere på banen om hva skal vi gjøre med det? Og vise da at her står vi sammen om i kampen mot den urettferdigheten. Det ville vært et tydelig og viktig signal å gi. Avbryte nå, Stine, men vi har en attendee her som har rekt opp hånda veldig lenge og som har lyst til å si noe. Vanessa Riviere, skal vi slippe til henne? Kjempeflott. Jeg tenker jeg hvis du har sånn cirka 3 minutter. Vanessa, vær så god. Ja, hei. Jeg hører dere meg? Ja, det er vi, vet du. Flott. Jeg er så heldig da å ha Berit Tevik som min leder. Jeg er yrkesseksjonsleder i Fagforbundet Barn og Oppvekst, og er av minoritetsbakgrunn. Og jeg hører dere alle innledere snakke om kursing. Jeg er også mørk i huden og har en sterk stemme og er ikke redd for å bruke stemmen min. Men når jeg har gått på kurs som tillitsvalgt, så er det aldri meg selv jeg ser som kursholder. Jeg ser alltid en hvit person.
Og da tenker jeg ofte at det finnes veldig mange av oss som er av minoritetsbakgrunn som har en stemme og vet å bruke den. Men vi vet ikke alltid hvordan vi skal bruke den. Og når vi ikke selv møter oss på kurs til å skolere oss på hvordan vi skal bruke den, så blir vi kanskje litt mindre forsiktig til å bruke den. Fordi dere sier at ung møter ung, fag møter fag, og minoritetsbakgrunn skal møte også dem. Men når man aldri ser en med minoritetsbakgrunn stå og holde kurs og skolere tillitsvalgte, så kan også det være en del av utfordring av at tillitsvalgte med minoritetsbakgrunn kanskje ikke tror at de har nok kunnskap, fordi de aldri er dem de møter på kurs. Takk. Takk til deg, Vanessa. Anita, jeg så du har lyst til å si noe. Skal vi se, nå må du bare ta og trykke unmute. Det er noe med representasjon i alle ledd, og det Vanessa tar opp er kjempeviktig. For det å se folk som ligner en selv i alle roller, betyr noe. Det handler også om hvilket blikk som blir presentert, det handler om hvilke spørsmål som blir løftet. Og vi vet, dette vet vi mye om. Vi vet fra likestillingsarbeidet hvor viktig det var å ha kvinner i alle ledd. Og det ser vi på dette feltet også, at det samme gjelder. Og når det gjelder med tanke på måloppnåelse, hvordan lykkes, jeg tror man må sette seg helt konkrete mål, og så må man ha på en måte noen tidsperspektiver rundt innenfor hvilket tidsramme tenker vi at vi skal oppnå disse mål, for da klarer man å jobbe mot det mer konkret enn at man tenker at ja, vi må være mer inkluderende og håpe på at folk kommer med. For det er mange mennesker der, og jeg tenker at det viktige er å tenke både langsiktig og kortsiktig. Hva kan vi gjøre nå, men hvor ønsker vi være om en del år når vi ser på det programmet som går mot 2025? Hvis vi ser på det bildet som er i et gatebilde i en hvilken som helst kommune, hvordan ser det ut i forhold til de rommene som Vanessa snakker om, hvor hun kanskje er den eneste, hvor hun ikke møter kursledere som ligner henne. Og jeg tror at man i det programmet også finner løsninger, fordi man ønsker jo at å sikre at tillitsvalgte har ulik kompetanse. Man ønsker jo å rekruttere, og man ønsker på en måte at man får relevant kompetanse til å ivareta vervet. Så innenfor det rommet, fra hva man ønsker å gjøre, så ligger svarene på mange av spørsmålene. Men det er noe med å konkretisere det og tidsfeste det. Anita, deg. Det her med at man skal sette seg konkrete mål, sant? For eksempel det hvis du ser på at det er så låg en organisasjonsgrad, sant? Blant innvandrerbefolkningen. Men opplever du at det er en holdning i fagbevegelsen om at det er snakk om at de andre som ikke helt har forstått det her med fagbevegelsen, for å si det sånn? Og hvordan kan man eventuelt arbeide for å snu det? Et litt ledende spørsmål, men... Fordi når jeg leser gjennom de tekstene og det jeg kjenner til, så man er antirasistisk. Man har vært solidarisk, ikke sant? Internasjonal solidaritet står sterkt. Men det å se på minoriteter som et mangfold, hvor noen er nyankomne, hvor noen kanskje ikke kan språket, kjenner norsk arbeidslivet, hvor noen har vært her en stund, men fremdeles ikke kjenner det. Man mangler det blikket på de unge menneskene som møtte opp utenfor Eidsvolls plass i forbindelse med Black Lives Matter. Vi mangler et blikk på de unge menneskene som var med og arrangerte den demonstrasjonen som en del av det norske. Og jeg tror det er, og det gjelder ikke bare fagforeningen, det gjelder liksom generelt, hvis vi ser på politikkutforming over det hele, det er en kjempeblind zone på unge norske med minoritetsbakgrunn. De er på en måte ikke eksisterende, fordi folk skal integreres. De skal lære det norske språket, de skal lære kulturen å kjenne. Og det blikket preger det store blikket på samfunnet. Og når man ikke er med i mange foraer, så får man ikke rettet på det blikket heller. Ja, unnskyld. Så inkludering handler om hvem sine spørsmål blir stilt.
Og igjen handler det, hvis vi ser på likestilling, hvis det kun var menn som var til stede for å snakke om hvordan skal vi involvere disse damer, så hadde vi kanskje fått litt andre svar enn hvis kvinner var med og satt ved bordet og skulle jobbe seg frem. Så kanskje må man også samarbeide annerledes med andre aktører enn det man hittil har gjort. Kanskje må man også ha et blikk på de som er rundt en, fordi folk er hypersynlige, og så er de veldig usynlige samtidig. Så hvordan synliggjør vi de som er hypersynlige, men vi ikke ser? Ifitia, vær så god. Ok. Vanessa, dette her, du har jo stilt et veldig viktig spørsmål, og et tema som veldig mange har lurt på tidligere også, sikkert. Og jeg veldig enig med Anita der, og min erfaring at ja, det ofte folk som ikke ligner på oss som som holder disse kursene. Og jeg husker da jeg holdt det var et av de første seminarene som jeg holdt i NAV. Dette her var 2003, og jeg hadde lyst til å ta opp rasisme og diskriminering, for jeg så at dette her var et alvorlig problem, spesielt når en av våre kollegaer hadde gått ut i media og påstod at somalere var helt udugelige i arbeidslivet. Og jeg var helt ny i ITAT intro. Og denne mannen måtte jeg liksom treffe hver eneste dag, og han gjorde livet mitt til et helvete, rett og slett. Og hadde en gjeng med folk med seg. Og da var det håning av meg og noen andre som var liksom synlige minoriteter. Og det var en stor utfordring, og heldigvis hadde jeg min bakgrunn fra Organisasjon mot offentlig diskriminering også. Og da jobbet jeg tett med Omod om å ha til en paneldebatt, og så et kurs rettet mot rasisme og diskriminering i arbeidslivet. Og jeg husker responsen var en latterliggjøring av folk med minoritetsbakgrunn som var på scenen. Det var mye lettere å fordøye budskapet fra noen som lignet på de folk selv, som etniske nordmenn, enn å høre på budskapet fra noen som ligner på meg. Og så har jeg vært på liksom noe som heter mangfold- og dialogskurs, og jeg husker også at jeg fikk hakeslepp da jeg så at hver eneste person som holdt de kursene var etnisk norsk. For jeg følte ikke at de helt forsto hva de innebærte å oppleve rasisme til daglig. Og å være helt ærlig, så er det en tendens til å foretrekke fordøyelige innvandrere. Og det jeg mener med det er at folk som pakker inn rasisme og diskriminering på noe som er litt mer sånn, noe som du kan ta imot med en sånn liten sånn teskje med sukker. Ikke sant? Det er ikke så farlig, og det er ikke så vondt ment fra din side. Ikke sant? Samtidig som man snakker om integrering, at innvandrere ikke integrerer seg nok. Og det er min erfaring i hvert fall. Men jeg er helt enig med Anita angående innholdet i disse kursene, og ja, det du sa, Anita, jeg kan ikke ramse det alt sammen opp, men det er min erfaring i hvert fall. Da har Farouk, du har rukket opp hånda en stund, da kan du få de avsluttende ordene kanskje? Ja. Takk. Altså, gjennom den siste tiden så har man jo også hatt en del saker som går på økende forskjeller her hjemme. En ting som har slått meg der er jo at man i over lengre tid har underkommunisert det at vi faktisk har, i forlengelsen av de rapportene, en underklasse her hjemme. Og vi vet også hvem personer som utgjør den underklassen, hvor det er ganske mange med innvandrerbakgrunn. Og det man også vet er at det er ganske mange innvandrere som jobber i utsatte sektorer og bransjer, hvor organisasjonsgraden generelt sett er lav. Jeg sa noe innledningsvis rundt det med sterke fagforeninger, og så ble det også kommentert noe om viktigheten av den norske modellen, sånn i forhold til samfunnet vi kjenner i dag, og viktigheten av det. Det vi også må ha med i den diskusjonen her, og igjen opp imot viktigheten av å organisere bredere enn det vi gjør i dag, er jo nettopp det med at fagforeningene er jo en sikkerhetsventil.
vi trenger ikke å gå alt for langt utenfor våre egne grenser for å se hva som skjer med land der hvor forskjellene øker, organisasjonsgraden er lav. Og jeg tror at dette her er på en måte både enkelt og vanskelig samtidig. Ved at noe kan vi løse ved å ha en mer bevisst holdning til det, og at man på en måte får løst en del ting gjennom det. Men samtidig så er det nok mer sammensatt enn som så, hvor vi er nødt til å være bevisst den gruppen og involvere dem i fagbevegelsen, først og fremst som medlemmer, ved å, altså jeg vet at, ta et eksempel, er, vi vet det har vært nå i høst har det vært diskusjoner om i forbindelse med innføringen av nye læreplaner, altså fagfornyelsen, hvor man da savner at for eksempel den norske modellen fagforeninger er et større tema. Jeg vet at på introprogrammet for nyankomne innvandrere for eksempel, så er også det tema. Men jeg tror at vi er nødt til både i alminnelig skolegang, men også for de som kommer til Norge som voksne, er nødt til å ha større fokus på det for å forklare nettopp viktigheten av å være fagorganisert. For det er jo heller ingen tvil om at fagbevegelsen har tatt et mye større ansvar ved at man har jobbet frem norskkurs for medlemmer, man har jobbet frem muligheten til å kunne ta fagbrev på jobb, for eksempel. Altså, det er ulike ting som er på gang, som kanskje man ellers ikke ville ha fått muligheten til ellers. Så det er mye bra som gjøres, men jeg tror også det med å identifisere nøkkelpersoner opp imot språk er viktig, slik at man når mye bredere ut, så informasjon på ulike språk, ja, det hjelper til en viss grad, men det svarer ikke ut den andre personens spørsmål likevel. Og det gjør heller ikke noe med, altså det vi må egentlig gjøre da, er egentlig kort fortalt, tror jeg, senke terskelen for ved at vi har en ressursbank med personer som behersker ulike språk, at fagbevegelsen selv er bevisst viktigheten av å ha reell mangfold i alle mulige ledd. Det Vanessa tar opp er selvfølgelig betimelig, opp imot at man ser på personer med minoritetsbakgrunn som ressurser. Hvis det finnes usynlige eller synlige hindre, at man aktivt jobber for å fjerne de hindrene, slik at deltakelsen blir reell og på like vilkår. Og det er jo egentlig selve grunnverdiene til fagbevegelsen. Mm. Ja. Da begynner vi å nærme oss slutten. Nå har vi noen sekunder igjen. Agatha og Guinere har kommet med en kommentar som jeg tenkte vi kunne lese opp helt til slutt. Hun sier, jeg synes at det er på tide å finne ut hvordan forbundet kan trygge medlemmer slik at de kan føle seg fri og uredd til å uttrykke seg og gi rom til tillitsvalgte som ønsker å komme seg frem i ulike styrer. Mm. Veldig, veldig treffende sted, og det er jo noe med at og som Farouk sier, det her med altså i dag har vi jo mange arbeidere som har en veldig løs tilknytning til arbeidslivet med, altså vi har utstrakt bruk av midlertidige stillinger, små stillingsprosenter, vi har mange som arbeider gjennom bemanningsbransjen, og det er jo noe som Agatha sier der, altså til det som kan man ha at arbeidere på tvers og føler seg trygge i arbeidslivet til å kunne fagorganisere seg og til å kunne være og ha muligheten til å kunne hevde seg i fagforeningen, og der er det klart at vi som fagbevegelse og organisasjoner selv må ta et ansvar for at vi legger til rette for den representasjonen, men også at vi arbeider for et arbeidsliv der som legger til rette for at det skal være godt og trygt å organisere seg. En time gikk fryktelig fort, tror jeg. Jeg tror vi kunne ha satt der en god stund til. Men tusen takk til dere som stilte opp som innledere i kveld. Det setter vi veldig stor pris på. Og tusen takk til dere som følte oss, både på Facebooken og her inne på Zoom. Og så er det egentlig bare å si takk for i kveld, og ha en riktig fin kveld videre. Ha det godt. Ha det bra.